President, det meldt at mer av utviklingsbistanden skal gå til sårbare stater, og det veldig bra. Særlig all den tid de aller fleste av verdens fattige befinner seg i sårbare stater, og tradisjonelt sterke stater svekker sine egne institusjoner og blir svakere, så det positivt. Men innsats i sårbare stater krever mye mer av oss som giverland. Det krever mer tilstedeværelse, det krever mer landkunnskap. Statsapparatet der vi opererer er svagt, risikoen er større. Og derfor så er det litt underlig, president, og et nærmest paradoks at statsråden vil at Norge skal ha sårbare stater som partnerland, uten at vi har en egen ambassade i noen av dem. Så derfor er mitt spørsmål hvilke grep statsråden vil gjøre for å styrke Norges evne til å drive effektiv og god bistand i sårbare stater. Statsråd Astrup. President, takk for spørsmålet, og det er en viktig problemstilling som reises. Det er klart, i noen sårbare stater så er det krevende å ha en egen ambassade, rett og slett fordi sikkerhetssituasjonen tilsier at det ikke er så enkelt å operere fra landet. Da må man operere fra naboland og jobbe også gjennom partnere. Da er både partnere i det sivile samfunnet viktig, men også multilaterale organisasjoner, og som da støttes opp gjennom engasjement bilateralt fra Norge, men da ikke nødvendigvis gjennom tilstedeværelse. Vi har vektlagt at vi i de landene hvor vi skal ha hvor vi har partnerland for langsiktig utviklingssamarbeid, så skal vi ha tilstedeværelse. I noen av de sårbare statene ser vi at det er krevende å ha det, men det betyr ikke at vi ikke skal følge opp innsatsen, og jeg er glad for at Arbeiderpartiet også påpeker viktigheten av å engasjere seg i sårbare stater, jamfør også den diskusjonen vi akkurat hadde om Center for Global Development-rapporten.